Oh. Dette altså scenen. Pappa henter meg på jobb. Han har kjørt gjennom byen en tur og vist frem bilen, og det bare bra. Men nå det såpass mye kø at vi tar bare en tur innom Fettsund i stedet for. For det her tåler vi ikke, altså. Eller hva? Nei, det tåler vi ikke det. Her det kø langt bak, og det kø overalt egentlig, så. Vi må organisere denne krusingen litt. Det har du sikkert prøvd på hele tiden. Vi må filme de der hundene. Ja.
800 hester. Det helt sinnssykt.